Hallo alle sammen, i dag skal vi spille en game mode som heter, hva heter det? Blocks vs. Zombies i Minecraft. Inspirert av Plants vs. Zombies. Hold kjeft, Ole. Ok. Tysj, Ole. Lag etter setbling. Ja, lag etter setbling, det er viktig. Se videoen hennes, link i description. Hold kjeft! Nei da. Også det her, vi tjener gull og sånn som vi kan bruke der, og så får vi poeng som står på høyre side av skjermen. Og der kan vi kjøpe disse her. Barriergreiene, det er sånn gjæra som kommer opp fra de merkene der. Så er det det farget for å vise hva det du kjøper. Og så her kan vi kjøpe kanoner. Da kan vi skyte sånne her eksplosjoner ut av de her kanonene der, det er dritfett. Men skal vi begynne da? Var det alt? Vent litt. Ok. Minecraften min avsluttet. Ok. Ja, ja. Det sto at jeg ikke var logget inn, altså. Ja, ja. Ok, vi kan vente, vi. Vi kan vente med! Burde det være game mode 1 for å gjøre dette, egentlig? Nei, du skal ikke være det. Hvorfor ikke? Du skal ikke være det. Ja, men for det, hvis vi faller ut for det, så skal vi fly opp igjen. Ja, men du skal ikke falle ut for. Nei vel! Ja, men hvordan tar vi den øverste knappen av? Da kan vi bare løpe ned der og skyte dem, det er jo juks. Du står her, og så tar den øverste knappen av, men ja. Ok, alle sammen klare da? Yes. Ok, let's start the games. Hva? Lyder. Jeg står her, jeg. Og skyter. Og så, forresten, jeg glemte å si det. Hvis du kan kjøpe sånn tørretter der også. Og da må du stå oppe på disse plushplatene her, og så skyte på de der. Har ikke jeg zombiespawning på? Jo, der. Ok, nice. Vi er i gang. Og så, poenget er å overleve i 20 minutter. Åh, steiket! Vi står her og skyter. Så det blir en 20 minutter lang video, hvis vi overlever såpass lenge. 20 minutter lang video? Jeg skal dele den inn i to deler. Hvorfor du jo alle poengene? Åh, shit, jeg falt! Nice, David. Sikker på, jeg ikke burde ha game mode 1. Jeg visste jeg kom til å falle. Ja, du får bedre, får ikke du litt bedre sitt litt lenger nede da? Eller, nei, det gjør du ikke. Game mode 1! Jeg har synd på deg, David. Jeg bare blir i game mode 1, det har ingenting å si. Nei, jeg suger ut å skyte. Det har ingenting å si med poengene når jeg er i game mode 1, sant? Nei. Jeg er mitt første poeng. Jeg fikk en Skype-melding. Whoops, det er hemmelig. Men, hva er det? Shhh! Du er så dum, Jim. Du er så dum. Nei. Jo. Jo. Jeg kan nå begynne closing in her. Det gjør de. Jeg fikk en gul! Jeg fikk en gul! Jeg og vi har killstreak! Jeg fikk to gul! Nice! Vi har killstreak! Kom igjen! Og vi, ja, du får gul, vi har killstreak. Ikke ta mine! Jeg tar de jeg tar. Det er tilfeldig hvem som får poengene, altså. Eller, nei, hvis du ikke treffer zombien, så får ikke du poengene, da. Er det tilfeldig av de som treffer zombien, så får poengene? Ja. Åh, shit, han her burde vi kanskje få vekk, ja. Oi, du begynner å komme nærmere. Det gjør jeg. Skal jeg kjøpe den blåbergeren? Har jeg noen penger til det? Ja. Jeg løper og kjøper. Åh, shit! De kommer nærmt! Åh, steike! Ah, baby zombie! Åh, shit, det er jo folk der inne allerede. Hvorfor tar ikke dere de vekk? Hvorfor tar ikke du holdt på å ta de vekk? Nei, vi taper! Kom an, skyt da! Hvis de bytter hverandre, så taper vi jo. Hvis de taper oss. Å, Gud. De står i veien, blant annet. Nei! Jeg hindrer flere, kom her. Nei! Vet du hva dette her går da? Det var intenst! Holy shit! Den lille zombien nede i det stedet. Vi gjør det. Nå, vi fikk tilbake. Bra jobba. Vi gjør det, Lavda. Åh, det der var eid. Det var bullshit. Vet du hvor mye, eller Jim, vet du hvor mye tørretten koster? Den skal jeg ha. Tørretten koster 10 000. Det kommer sånn knights nå. Ta de før de kommer der bare. Da, Ole, kjøp et eller annet du, da kjøp en kanon eller et eller annet. Skyt han der nede til venstre også. Kjøp den grønne kanonen, Ole. Den grønne kanonen. Shit, hjelp opp meg her, hjelp. Hjelp, hjelp, hjelp. Hjelp! Ah!
Oh shit. Oh shit. Oh shit, der borte. Ja, jeg igjen prøver. Shit. Oh shit, her borte også nå. Nei, nei. Hvor lenge overlevde vi? 16 minutter. 4 minutter. 4 minutter overlevde vi, ja. Ah, shit. Det var gøy. Håper dere likte det. Nei, vi gjør det en gang til. Ok, jeg fikser ting. Skal vi bare restarte, og så ja, vi restarte det helt på nytt igjen? Ja, vi gjør det. Ja. Ok, skal vi trykke start igjen nå? Ja, vi trykker start. Igjen. Ok, denne gangen så overlever vi kanskje litt lenger. Mm. Det er planen. Men du, den gule... Nei, hvilken... Ja, vi må nesten få opp de der... Men Ole Kristian, du må bruke poengene dine. Du sto ja, bare og hadde sånn 30 poeng. Ja, men jeg skal gjøre det. Hvor mye koster disse egentlig? De tørretene. Åh, her er 10 poeng for en tørret. Ok. Jim, du har 1 poeng. Way. Dere treffer de jo ikke, dere. Jeg treffer de når jeg vil treffe de. Hvorfor vil du ikke treffe de da? For jeg får ikke til! Ja, det var jævlig dårlig skudd av meg. Og så flytter de på seg på noe og skyter på dem. Ok. Det her var lettere enn det vi nettopp var på. Det ble sykt vanskelig, sykt fort. Vi har greid et minutt, gutter. High five! Yeah, nice. Interdimensional high five. Ok. Jeg har 7 poeng. Jeg har 8 poeng. Way. Du får mye fortere poeng når de kommer bort nær deg, for det er dødsvanskelig å treffe deg nå. Nei. Jo. Vanskelig? Altså, jeg er ikke sånn archer på hosidu, eller sånn aimbot som du bruker. Nei vel. Det var dritkult på aimbot for dette her da. Morin. Skal du kjøpe en barrack, eller? Skal jeg? Skal du kjøpe den blå fra meg? Eller, ja. Ja, ok. Bare ikke gå foran meg når jeg skyter. Skal prøve. Nice. Kom akkurat til Varek. Han gikk. Herregud. Han valgte å gå den lange omveien. Ok, nå begynner det å bli stress igjen her. For killstrik så det holder her, jo. Hva skal du kjøpe neste? Er det de hvite da? Jeg vil ha tørret. Jeg kan kjøpe en tørret. Sånn. Kjøpte en tørret. Du kjøper meg en tørret. Stopp. Åh, oh, shit, baby! Oi, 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 oi. Det var bra. Nei, baby! Nei! Nei! Åh, archer skills! Se om hun skal ta en babyen her. Nei, zombie meg der. Han der da. Det var elendig. Hei, jeg kjører 2 skudd på den der babyen. Det skal jo ikke være mulig. Jo, hvis du ikke skyter... Hva skal jeg ta? Hva skal jeg ta? Jeg har 10 poeng. Jeg vet ikke. Har du kun 10 poeng? Er det den eneste som har kjøpt noe? Ja. Yeah. Jeg har fortsatt mest på. Ok. Skal jeg kjøpe en til tørret? Ja da. Knights! Kommer det knights? Ah, shit! Kanskje vi burde ha kanoner? For det er kanoner, det er jo instakill. Jeg kjøpte en kanon, tror jeg. Gjør du? Nei, du kjøpte... Ja, nei, nei, ingen av oss har nok til kanoner. Nei, se, kanon. det kommer nok... Å, oh, shit, det følger oss... Til venstre, til venstre, til venstre, til venstre! Å, oh, steike! Knights, du får ikke komme ned. Fuck. Fuck. Vekk med deg, vekk med dere! Å, oh, shit! Shit, det! Alt for mange der nede.
shit! Nei, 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 nei! Åh, nei, vi tappte, vi tappte, vi tappte. Nei, vi har ikke tappt den også. Åh, Gud, da! Åh, nei, vi tappte. Åh. 7 kills, det var nice. Hvor lenge levde vi? 4 minutter. Ja, det var litt bedre enn i stedet også. Men... Okay, vi tar en gang til, en gang til. Men jeg har en masse støff. Er du sikker på det? Ja da. Nei. Jo, vi klarer dette hvis folk bare fokuserer. Okay, fokuser, neste runde. Herregud, hvor der er vi med? Det koster 30 for en sånn her kanon, og så koster det 10 for barriere. Koster det 10 for alle barrierene? Ja, ja. Ja. Men jeg føler at den grønne der, den blir bra hvis vi kjøper sånn her... hvis vi kjøper de tørretene og den grønne. For da kan vi liksom holde de inntil gjæret og... Eller den fremste her, og så barrierene. Jeg kan ikke rekorde lenger. Ok, Vi skal prøve dette på tredje gang. Ja, tredje gang. Let's go. Jeg trykker start. Jeg har en jernblokk på meg. Nå har jeg ikke jernblokk på meg lenger, ok. Ok, nå er det bare til å spenne buene, folkens. Yes. Jeg har funnet ut at to stykker må være til venstre, for det er der flesteparten kommer. Er det? Ja. Ok, men da går jeg over. Der er den. Ingen treffer. En traf. Jeg vet ikke hvem det var, men... Du nå da, eller forresten, treff. Jeg skyter litt for lavt, tror jeg. Jeg tror det er den som får mest treff på zombien som får poenget. Fordi at jeg merker at når jeg får to skudd på han, og så skyter du det treet, så får jeg et poeng. Jeg tror det er feldig. Ja, ja, samme det, vel. Kom igjen, nå tar vi. Nei, det er ikke samme, for jeg vil ha poeng. Ja, men du får poeng hvis du greier det. Du får poeng. Det er en gang. Jeg har nesten ingen poeng. Ok, det er bra. Er det noen som nærmer seg 10 poeng? Alle unntatt meg. Du er vel nærmest, David. Hva er det 6? Og hva skal du kjøpe da? Det er bare... Den gule? Den gule, nei, jeg tror jeg går for den blå. Jeg tror den er best å begynne med. Den blå nærmte oss. Ja. Helst ikke nå. Nå deler vi alt for mye poeng her. Nå går jeg en dobbelt kill. Trippel. Mener du vel? Åja, er det trippel du må ha for å få... Ja, ja. Nice, mann. Der er jeg jo. 8 minutter igjen. Vi må overleve mer enn 2 minutter til. Jeg synes det kommer flere zombier på høyre nå, altså. Jeg tror de liker det, Jim. Hvem som kjøpte den? Hei. Nå kan du kjøpe en berge, Ole. Ja, Ole. Jeg kjøper den blå. Den lyseblå. Ja. Nei, det er han her. Åh, du treffer han som en baby-zombie. Åh, shit. Nå kommer jeg over på siden deres litt. Skyt han her lille der. Åh, nå har jeg fått skudd. Åh, shit, det er en zombie her nede, jo. Seriøst? Det var en. Ja. Shit, da, nå får vi sånn trippel og firpel og kill, vet du. Nå må vi ta på den grønne. Er det noen som råter han? Nei. Åh, nice. Ta den lille! Nice! Enda en liten en, jeg tar den. Nice. Ta bladet. Hæ? Den grønne. Ok. Grønn, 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 grønn. Den lille babyen der! Det drepte han. Og så den blå. Åh, shit! Jeg tror vi trenger kanoner, altså. Ja, ja, men jeg måtte ha knights. Ole, kom deg bort her, Ole. Jeg skyter på dem, jeg skyter på dem. Kom bort her, det er lettere å skyte på dem hvis du er rett foran dem, liksom. Hjelp meg! Jeg tar dem. Kom igjen! Nice. Den er lett å ta nå. Å, det er zombier her borte, zombier her borte. Hjelp meg!
Steike! Nei! Vi er død! Holy shit! Hjelp meg! Vi kan ikke det akkurat nå. Eller jo, alt for mange som vi har. Spamming! Oh shit! Spamming! Spamming! Ja, det funket jo fett dette her, jeg. Hvor lenge har vi levd? Nei, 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 nei! Bare under meg, under meg, under meg! Å nei, det kommer til så mye her! Nei! Å, ja, vi lever! Nei, Bjørn! Nei, nei, Bjørn! Det er sykt mange som gjør det, jeg! Å, ja, vi tappte det. Nei! Der! Å, hvor lenge levde vi? 16 igjen! Ja, men... Det er så teit! Jeg tror ikke vi kommer lenger, jeg tror vi stopper her. Jo, vi spiller en gang til. Nei! Jo, fordi at, ser du, vi får gull, og hvis du går inn her da, hvis, med en gang vi har 10 gull, hvis du da kjøper den... Takk for at dere så på! Hvis dere vil se mer, så kan det hende vi lager mer og prøver å komme oss litt lengre. Men, ja, takk for at dere så på! Ha det bra! Og nå fortsetter vi. Shhh!